Så her er min første ordentlige Tesla-koil. Skal vi ta en nærmere kikk på den? Under her har vi to høyspenningsrasemotorer fra gamle oljebrennere. Tilsammen 10 kilovolt, 40 milliampere. Og det vi kan se her er gnistgapet, som er med to kulelagerkuler. Og man kan også se at det er en slange som er koblet til her, det er trykkluft. Det er trykkluft som kvenser gnistgapet her. Og så er det kondensatorbanken min. Tilsammen en kapasitans på ca. 13 nanofarad. Disse kommer fra Ukraina. Det er pulskondensatorer som er reita 20 kilovolt. Antagelig tiltenkt bruk i RF-utstyr. Og her ser du den lille kompressoren som brukes for å kvensje gnistgapet her borte. Primærspolen, laget av 3 mm kobbertråd med 6 mm mellomrom mellom hver vinning. For avstemning så har vi denne lille saken her fra en sukkerbit som vi kan flytte rundt. Ganske jævlig. Og så er det sekundærspolen. Den består av 1320 vikninger med 0,35 mm lakkisolert kobbertråd fra Elfa. Og så er det topplasten. Det er salatboller fra IKEA, tror dere det er. To stykker satt oppover hverandre blir en ganske fin kule. Her ser dere uttaket for RF jord. Strike-railen er også i jorda. Den går bort her. Dit. Så er det en god gammel variak da, for å kontrollere effekten til koilen.